Hei, jeg heter Magnus Andersen. Jeg jobber som servicetekniker innen industrikjøleteknikk. Grunnen til at jeg ville bli kuldemontør var allsidigheten med faget. Kuldeteknikk, det er en plattform bygd av forskjellige tekniske fag. Et tverrfaglig område der du møter på elektronikk, rørlegging, du møter programmering og prosess, og alt det der skal du klare å utføre når du er kuldemontør. Det vil alltid komme noe nytt, og du vet aldri hva som møter deg når du kommer på jobb om morgenen. Nå er du på å demontere avløp. Anlegget begynner å bli ganske gammelt, så det skal demonteres. Jeg heter Oliver Skjerve og er lærling i kulde- og varmepumpefaget. Arbeidsdagen starter som regel med at jeg fører ned på kontoret. Det får jeg beskjed om hva jeg skal gjøre resten av dagen. Det kommer å feilsøking i elektriske og mekaniske delene til anlegget, utbytting av deler av anlegget og ja, mye forskjellige andre. Grunnen til at jeg ville bli kulde- og varmepumpemotor var fordi at det er et veldig allsidig fag. Du vet aldri hva du går til en forhånd på en måte. Ja, jeg heter Marius og er lærling i en kuldemontørfaget. Det vi har hittet med nå, vi har montert en varmepumpe. Så hengt opp en innedel og en utedel. Så har vi lagt opp rør og ledning imellom da. Ja, i dag har det vært 20 minus. Vi har montert varmepumpe, og vi er like glad. Er du interessert i mekanikk, elektronikk og prosessteknikk, så er kuldefaget noe for deg.